Velkommen til oss. Takk. Hvorfor er du her? For jeg har en datter som synes jeg er grådig kjedelig. Ja. Og hvorfor tror du hun synes du er grådig kjedelig? Jeg gjør veldig lite med meg selv. Ja. Mm. Og da er det greit at vi har barn, blant annet, ja. Som minner oss på at det er også tid og lov å ta vare på oss selv. Mm. Jeg er åpen for alt. Ja. Det er jeg. Det er sånn at jeg tar det ut. Ja. Men så deilig. Nå skal vi se litt på det. Jeg ruller bak deg, ja. For derfor har jeg sett deg i speilet. Du ser, når jeg fjerner håret ditt, så får jeg frem kinnbenene dine, jeg får frem ansiktet. Mm. Det jeg ikke vil gjøre, er å skape en frisyre på deg som blir som frisørdame. Nei. Så det ser ut som du har vært å sitte i et hårmodell. Nei. Jeg vil at det skal være tøft, kult, sexy, og du skal få det til selv. Ja. Så må vi se litt på denne fargen din. Mm-hmm. Du skjønner, du er ikke hakkenes gæren med lyst hår. Nei. Men du har fått en ganske så sterk ettervekst. Mm. Så den må vi gjøre noe med. Det skal bare være rock'n'roll, kult, sexy, tøft, for vi må få tilbake identiteten din. Mm-hmm. Høres det bra ut? Ja. Er det noe som var skremmende? Nei. Men vi kjører på. Mm-hmm. Yes. Supert. Det har vært en utrolig kul dag. Det har det. Ja. Nå er du tilbake. Det er jeg. Nå er du rampete, nå er du sexy, nå er du litt gæren. Det er sånn som du skal være. Lika litt rock. Ja. Ja. Du har gått fra blond til blondere. Ja. Nesten. Så det er litt sånn gråhvitt askete. Og det gjør at vi får frem de blå øynene. Det fungerer med huden din. Så hvordan oppleves det når du ser deg i speilet nå? Helt noe annet. Ja. Det er freshere, og det er liksom en farge på det. Ja. Råere og kulere og litt yngre. Mm. Ja. Det verste av alt, vi ser jo ganske like ut, begge to. Og jeg har til og med også vurdert å gå så lys som deg, men så blir jeg nedstemt, og så blir jeg litt sånn krampete. Ja. Sånn har jeg lyst til å se ut, og sånn blir jeg. Det er helt riktig! High five for det, det liker jeg godt. Det er deilig. Der, vi stemmer nå. Bra. Hvem var det som meldte deg på? Det var hun her. Først sa jeg til henne, ser jeg så gal ut? Men jeg er veldig glad for deg i dag. Ja, fordi hadde hun rett i det hun skrev? Ja, har vel da. Hm? Hvordan er det å se mamma sånn her? Fantastisk. Veldig uvant. Er det sånn du drømte om at hun skulle bli? Det var bedre enn det jeg drømte om.